mellom bakker og berg, der ingen skulle tro at noe kan gro, har vi skapt et fremtidssettet landbruk og en moderne matindustri. Så hvorfor er det viktig at mest mulig av maten vår lages i Norge? Vel, kjølig klima, dyktige bønder og et strengt regelverk gjør at vi har rene, friske grønnsaker, frukt og bær og friske dyr med lite bruk antibiotika. Det sikrer norske arbeidsplasser, et aktivt landbruk og levende bygder over hele landet. Nyt Norge gjør det enkelt å velge norsk.